We cannot cooperate with a country that consistently violates our territorial borders. Jeg ringer til kjæresten min, til Nikolai. Han sier til meg at jeg skal dra hjem. At han skal ta seg av det da. Tror du han fortsatt bruker det spillet for å kommunisere? Ned! Jeg la inn en spyware bare i appen, ikke sant? Og så var det noen på statsministerens kontor som lastet ned. Så det er snakk om tusenvis av sider. Det kommer til å ta ukesvis å gå gjennom. Ja, men da er det kanskje best at du blir boende, da. Finland skal fremme et resolusjonsforslag som går ut på at Russland forlater Norge. Noen må få stoppet den mannen før han starter en krig. Jesper. You look worse than ever. Thank you. So, how was the meeting? The new commissioner just agreed to present our resolution to the European Parliament next week. Yeah. Pardon? Deux vodka, s'il vous plaît. Russ? We still have to vote. I know for certain that France is going to vote in our favor. We're going to win this, something. I told you Yes. we're going to win. You did, but the EU won't kick the Russians out unless the Norwegian government consents. I know. Our current Prime Minister, Anita, you know Anita, Yeah. she's too weak to oppose Russia on this. I assume that even she realizes this is a golden opportunity to actually get the Russians out. I wouldn't be too certain about that. What you need is my presence in Norway when the resolution goes through. So, I'm preparing. I found a way so I could travel to Norway without being arrested. It's a private ship. It's owned by a Polish foundation. And several of the Eastern EU countries will support me. Yes, don't mess things up now. Once you were a sea folk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I wanna see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. They miss home. They need more Russian flavors. I think it tastes good, but I don't know about changing the menu. Yeah, I agree. Yeah. It's not enough. That's why I was thinking, why not having a reception for the most influential Russians in Oslo? I know the best chef in Moscow. He's a friend of mine. I asked him to come and do the cooking, and he said yes. Nadia, I really think you should have asked me before you asked him. I feel we need to be associated to something positive. Not the horrible thing that happened to my father. Sidorova knew my father. I'm sure she'll come. I can ask her. Okay, Nadia, please let me send her a proper invitation, okay? Hey. Hi. Hi, Nikolai. Ah, Blini? Yeah, Wow. again. Today, France and Spain announced their intention to vote in favor of a Russian pullout. Most member states now seem to want Russia to leave. The EU President, Rudolf Teichmann,
did not rule out military assistance if the Norwegian government asks for help. When will the European Union stop producing these pointless resolutions? Why pointless? Because they will never act on it unless you ask them to. Even our initial agreement says Russia should have left by now. Would you excuse us for a minute? Russland truer med krig hvis vi stiller oss bak resolusjonen. Men da må du jo informere EU. Setter du opp en samtale med EU-presidenten? This resolution offers you an historic opportunity to get rid of the Russians. Only if they leave in a friendly manner. True friends should respect each other. Yes. But Russia considers this a provocation. Don't forget they entered Norway at your request. To stay for 6 months, not 2 years. Many of our member states are concerned about Russians' increasingly provocative behavior. Will they be reassured if war breaks out in Norway? No one wants war. Then why don't you attempt to negotiate before the vote? Because we don't want to give Russia the impression that their withdrawal is open to negotiation. Well, Norway cannot support this resolution unless all other options have been exhausted first. Okay, I will allow for a video conference and I will let the Russians know that you're their best ambassador. Verdammte Schlampe. Du, jeg må vise deg noe. Se her. Anitas interne mail. Ta kontakt med dama. Rikets sikkerhet avhenger av at kystvaktsoldatene blir dømt. 28. september er dagen før dommen til Faisal falt. Du er helt fantastisk. Men jeg trodde du hadde gitt opp å finne på den serveren. Jeg hadde det. Inntil jeg fikk et tips om hvor jeg skulle lete da. Og hvem da? Det er egentlig problemet, fordi jeg aner ikke hvem som sendte det. Det må uansett være noen som har lyst til å hjelpe oss. Hva hvis det er en felle da? Nei. Fra PST? For å avsløre at vi sitter på hacken? Ikke vær så paranoid. Du må se den der. Hvor har hun fått det fra? Jeg vet ikke. Men PST har jo mistenkt at det har vært hacking av e-postserverne våre. Ja, da er det jo i så fall et alvorlig lovbrudd fra hennes side. Ja, men det tror jeg ikke noen kommer til å bry seg om. Pressen har allerede begynt å ringe. Min mailkorrespondanse, den kan ikke komme ut. Hvor er pappa? Han er sikkert bare på do. Du må legge deg nå, du. Det er sent. God natt. Vi trenger deg i Oslo 23. februar. Hva er oppdraget? Væpnet aksjon. Hvor? Du får beskjed. Dette skjedde for en halvtime siden. Veland fikk tilsendt noen koordinater om hvor de skulle treffes i spillet. Har 23. februar blitt nevnt tidligere? Nei, ikke som vi har fått med oss. Har du sjekket med de andre avdelingene? Det er ingen som har registrert noen konkret trussel. Men som du vet, så stemmer EU-parlamentet på resolusjonen med Norge den dagen.
Det er telefon til deg. Hallo, det er Frida. Hei, Frida. Det er Jesper Berg som ringer. Hei. Jeg så nettopp tweeten din. Jeg vil bare si at hele den rettsprosessen rundt kjæresten din, det opprører meg, så jeg kan ikke forestille meg hvordan det må være for deg. Hvis det er sånn, Frida, at du sitter på noen form for bevis, så vil jeg råde deg til å gå til frigjøringspartiet med det. Ja, men jeg kan sende deg nummeret til Harald Wold, du vet hvem det er. Et lite øyeblikk. Lykke til da, Frida. Sir, everyone is ready for you. Det er opp til sittende statsminister å kommentere EUs resolusjon. Mer kan nesten ikke jeg si. Ja, hvilke reaksjoner får du fra andre forsvarsledere? Det er nå en gang sånn her i Norge at hverken forsvarssjef eller andre militære sjefer overprøver politiske beslutninger. Og vi får akkurat nå inn meldinger om at tidligere statsminister Jesper Berg gjør et intervju med BBC. Han er ombord et skip som nå seiler mot Norge. Vi skal gå direkte til vestkysten av Frankrike. The app is called Free Our Soldiers, and on the map you can see what looks like a small V sailing along the French coast. Can you explain to us why you're doing this, Jesper Berg? We want to send a message to the Free Our Soldiers movement. V for victory is in sight. The coastal guards will soon be free men. Aren't these the same soldiers convicted for sedition for which several Russian workers lost their lives? They were not workers, they were Russian special forces. Prime Minister Anita Rygg has turned the whole case upside down. She has manipulated the Norwegian court system just to please the Russian government. That's a crime. Mamma, skru på. Nei, for jeg må jo se hva han sier da. Det skal du ikke! Is it true that you yourself have been charged with terrorism for ordering the attack? These are all false accusations, and I'm looking forward to prove it as soon as I set foot on Norwegian soil. We will be touching on that later. In the meantime, I noticed that you have several international guests on board. I do, and I'm very proud of that. This is Mr. Tomaszewski, member of the Polish Parliament. Mr. Tomaszewski, what are your reasons for being on board? We are here to guard Mr. Berg's safe journey home. Why do you believe Mr. Berg needs your protection? That's because Mr. Berg has experienced several acts of Russian aggression in the past. You're joined here with members of the Lithuanian, Hungarian and Czech parliaments. Are you at all concerned for your own safety? No, an attack on one of us would mean an attack on the entire European Union. And if anything bad happens here, the world can watch it. We're transmitting a live feed 24/7 from this ship. Du vet. Unnskyld? Dette tror jeg er feil. Vi har ikke bestilt dette her. Du får et veldig bra tilbud på en vin her nå. Du har ingen rett til å drive og dukke opp her. Kundeoppfølging, en viktig del av forretningen min. Ja, jeg tror jeg har gjort det klart at jeg ikke er interessert i vinen din. Kan du bekrefte at Sidorova kommer på mottagelsen her 20. februar, sammen med hele den russiske ledelsen? Jeg vil at du flytter datoen til 23. Utsetter det. Hvorfor vil du det? Det trenger du ikke å vite, bare flytt den. Vi skal ikke ha dette her, du kan bare ta det tilbake. Hva med Nikolai da? Han kan fortsatt bli dømt for drapet på Minnikov. Du, jeg sender deg en lydfil. Foreløpig er det bare jeg som har den fila. Jeg tror ikke du er interessert i at jeg deler den med flere. Du vet, i Russland har de dødsstraff. Og det må aldri være tvil om dette. Anita Rygg har handlet i en fremmed stats interesse. Det kan vi bevise, og jeg forlanger derfor at Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité stevner henne for riksrett umiddelbart.
Bra bil. Vi er der om et kvarter. Er det mye folk? Vi støtter opp om Jesper Berg som den siste og eneste folkevalgte statsleder i Norge. Hei. Jeg skal prate litt med deg. Ditt engasjement, det utnyttes av krigshissere. Tror du Jesper Berg virkelig bryr seg om Faisal? Jeg gjør det. Du manipulerte dommen hans. Hvis ikke ville han fortsatt sittet fengslet i Russland. Det var ikke derfor du gjorde det. Du bryr deg ikke om Faisal. Du burde sittet inne på samme måte som han har gjort. Hvis jeg blir stilt for riksrett, så er det Jesper Berg som tar over, og han vil starte en krig. En kort, men blodig krig. Som Russland vinner, og da har ikke Faisal en sjans. Da vil han bli overført rett tilbake til Russland. Er det det du vil? Og hva skjer med Faisal hvis jeg ikke avslører e-postene? Hvor da? Hva er det som skjer? Alle venter på deg. Har du gitt dem materialet? Nei, jeg ventet til du kom. Bra. Vi kan ikke gjøre det likevel. Hvorfor det? Jeg ringer til kjæresten min, til Nikolai. Og han kommer. Han sier til meg at jeg skal dra hjem. Og gå bort. Og bare ha meg vekk derfra. Hi, I'm here. I have to tell you something. What? Какой прекрасный день. Молодец. Прекрасный день, очень правильно. Ты видел мой телефон? Да. Вот он. That's almost perfect. Спасибо. Very good, Maya. That is one smart girl. Okay, I have to go. What you want to tell me? Nothing. You sure? Yes. It's okay. See you. Hallo? Hei, er det Ingrid Bø? Dette er Bente Norum. Jeg vet ikke om du husker meg. God morgen. God morgen. Noe nytt? På dagen er det stort sett bare kids. Jeg vil ha beskjed med en gang de er pålaget. Hun vil ikke møtes inne på PST. Hun stoler ikke på politiet. Går det bra med deg? Ja, jeg er bare litt trøtt. Du har ikke vært oppe og spilt spill igjen hele natta? Jo. Bare sånn at jeg er helt klart, jeg er her som kilde. Ikke noe mer. Jeg har navnet på en person, og nå vet jeg jo ikke om det er det hun egentlig heter. Ok. Hva skjer etter at jeg har sagt dette? Ingen kommer til å få vite at du har gjort det.
Vi har gode rutiner for kildebeskyttelse. Og datteren min? Annette Kleven. Jeg kjenner henne som vinimportør, men så støtter jeg på henne i politiet, samtidig som jeg vet at hun jobber for motstanden. Og nå vil hun at vi skal flytte datoen for en mottagelse som vi skal ha på hotellet mitt. Og det er en mottagelse der jeg vet at blant andre også Sidorova kommer til å være til stede. Hvilken dato vil hun at du skal flytte til? 23. februar. 23. februar. Sa hun hvorfor? Ok, da gjør du det. Da flytter du datoen som hun ber om. Og så underretter du oss hele veien gjennom. Dere kommer til å gjøre noe her, ikke sant? Dere griper inn. Hun må stoppes. Ja, etter vi har sikret oss tilstrekkelig bevis. Derfor så trenger jeg at du fortsetter som om du vil gjennomføre ting hun sier du skal gjøre. Du og datteren din kommer til å være trygg, det kan jeg garantere. Fint. Kleven heter egentlig Ellen Rustad og er politispaner. Jeg vil at du skal sjekke ut selv. Ja? Skal jeg spane på en politispaner? Finn ut hvem man står i forbindelse med. Ok. Which is very important. I know you know it. And that's it. This is why in Norway we say it's koselig. Have a good time with it there. In front of the fire. But in Latvia it means something bad or what? Yes. Yeah, okay. So let's... Daniel? Yes, sir. Have we stopped? Yes, sir. Russian warship lie ahead. The EU is closely monitoring a flotilla of 8 Russian ships, here seen sailing through the Kattegat Strait earlier today. The flotilla appears to block former Norwegian Prime Minister Jesper Berg's ship from entering Norwegian waters. The Russian Defense Ministry also released these images from their current military exercise near St. Petersburg. Observers see this as a potential warning to Mr. Berg. He's being accompanied by EU-presidenten har avlyst videokonferansen inntil vi klarer å få Sidorova til å trekke tilbake skipene. Here we can hear Mr. Berg's reaction on his live feed. Never hesitate in front of the Russians. We keep sailing. Jeg ringer Sidorova. Are you sure you're capable of sober decisions when it comes to Jesper? He has quite a spell on you. Not anymore. Our intelligence tells us that you're planning to free coastal guards. Am I being misinformed? Yes and no. We will grant them amnesty. Are you saying you're gonna tolerate violence against us? It'll look like you're trying to please Jesper's supporters before he returns. I have to prioritize the reactions of my own people. But how to handle Jesper Berg is more crucial than the coastal guards right now. Well, we're dealing with Jesper Berg. Yes, but you should be dealing with the EU. What do you mean? To do it by force is counterproductive. EU leaders are refusing to meet because of your aggression. What do you have in mind? We will just cut the hand that feeds him. Trust me. Police vessel, this is our last warning. Change your course or we will run you down. Forsvarssjefen er på linjen. Er du sikker på at Sidorova har nok innflytelse i den russiske ledelsen? Jeg antar at hun har kontroll. Change your course or we will run you down. To jest statek, nie samochód. Za 10 sekund będzie za późno, żeby uniknąć kolizji. Sir, it's a ship, not a car. In 10 seconds, we'll be too late to avoid collision. Keep sailing.
Oslo, here we come. It is with great regret that Norway has decided to shut down our petroleum pipes with immediate effect. This is due to necessary maintenance of our pipelines. When will they reopen? We will be more specific with dates as soon as we know the extent of the damage. Okay, any more questions then? This is a cynical maneuver, Mrs. Rigg. People in Germany are going to freeze to death. It might serve as a reminder of why Europe should reject this resolution. Germany is one of the few countries who aims to vote no. I hope the others will look to Germany for leadership then. They look to Germany for money, not leadership. You know very well why the East European countries intend to vote for this resolution. They are afraid of Russia. Maybe you should take their anxieties more seriously. Don't lecture me on European politics, Miss Rigg. You're not getting any friends by cutting our gas supply. We will restore it once this resolution is rejected by the European Parliament. Utifrån måten han ordlegger seg på, tror vi han har en sjefsstilling. Kanskje i det offentlige. Politiet? Det kan vi ikke utelukke, men det er i hvert fall ikke Kleven. Hun har vi spaning på, hun er offline akkurat nå. Kan de ha skjønt at vi er der inne? Kanskje. Han ser jo at Veland er pålogget, men han tar ikke kontakt. Hva gjør han nå? Skyter zombier. Ok. Klarer vi å identifisere han? Før eller siden så vil han avsløre seg. Men jeg kan ikke love at det skjer innen 3 døgn. Where are you going? It's very important we all stay on board at all times. I thought you'd been informed. About? I'm sorry, Mr. Berg. Go ahead. You should call the Finnish president. Jesper. So, how are things going? Not so well. I could say exactly the same. I'm being betrayed. Jesper, I'm sorry. The Eastern European countries met with Deichmann and the European Defense Commission last night. Why? Because Norway's oil embargo forced Germany to react. The Germans have offered a military rearmament plan for countries bordering Russia. Listen now. Russia will have no respect for the Union if you let a prime minister like Anita Rigg bully you. I agree. But Finland won't be able to stop this on our own. So you're backing out too? Yes. We can't win the resolution without the support of Eastern Europe. Maybe it's time for you to return. I'm staying right here. Hoam! Ja? Det foregår et møte. Jesper Berg har nettopp lagt seg inn i spillet. Gå nærmere. Få se fra Veland. Veland er ikke invitert. Pappa, kan jeg få en yoghurt? Snakk med mamma. Send inn Veland, vi trenger et øre. Mamma dusjer. Er du sikker på det? Da tar vi en stor risiko. Send han inn. Jeg er sulten. Pappa! Ja, så gå og ta den yoghurt da! En, 8, 7. Du er sen. Beklager. Pappa? Gå ut, Andrea. Hva vil du vi skal gjøre nå? Hva er det du holder på med?
Må for helvete passe på da når du vet de sitter og jobber! Vi bor faktisk her. Dette vårt hjem også. Ni, 3, 8. Vi må utsette aksjonen. Nei, må skje nå. Uten EU vil Russland knuse oss. Du skal ordne internasjonal støtte. Skal vi informere Forsvaret at du kommer? Ja. Så går det her. Vi har klart krypteringen, men det et tofaktorsystem, så ja, vi ikke I nærheten av å knekke softwaren til sikkerhetsbrikken. Hvor lang tid tar det da? Det ikke sikkert vi klarer noen gang. Ok. Nå vi plutselig blitt helt avhengig av den planen her. Dette må vi få til. Han som hacka regjeringsmailen, han etterlot et spor fra russerne. Så han har jo tydeligvis funnet på et eller annet lurt. Hva var han het? Medrust. Herregud, det et halvt år siden jeg har sett han. Jeg gruer meg nesten. Skal du ikke si ha det? Hvordan går det med Andrea? Hun fortsatt sur. Jeg har ikke tenkt på det. Ha det. Skipet står stille rett utenfor norsk territorialfarvann. Jeg vil anbefale at vi går til pågripelse med en gang. Det jo et brudd mot internasjonalt lovverk. Ja, men EU, jeg tror ikke de vil protestere lenger. Han tross alt mistenkt for terrorisme. Han representerer en stor fare for rikets sikkerhet. Men han vet han alene nå. Så jeg ser ikke noe større grunn til å gi ham mer oppmerksomhet. Ta ham når han kommer inn I norsk farvann.
tror ikke det, altså. Det vil jeg huske. Jeg soldier. Seriøst? Shit! Du ga jo meg tips og sånn en gang, du. Ja, så det stemmer at du med Rust. Ja. Jeg en stor beundrer. Det mange som snakker om deg om dagen. Takk. Hei, koser du deg? Ja da. Så bra. En øl? Nei. Drikker du ikke? Hva skal vi gjøre med de mailbevisene? Jeg synes vi skal slette de. Hva skal vi si til Frihetspartiet da? Vi skylder ikke de noen ting. Altså, de mailene de stjålne. Vi kommer til å bli tatt for det. Er du villig til å ryke fengsel for noen andre sin sak? Jeg trodde det var vår sak. Ja, selvfølgelig er det det. Men nå er Faisal ute, og det er det viktigste. Ikke sant? Hei, hva skjer med pilsen da? Den er her. Jeg måtte bare takke Leon. Hadde ikke han hjulpet til, så hadde ikke du vært uten. Herregud. Takk skal du ha. Riksadvokaten har sagt ja til å arrestere forsvarssjefen. Med en gang? I morgen tidlig. Det er greit. Ok, jeg ringer opp igjen. A plot to assassinate me. You are the target at a reception at Doma Hotel on the 23rd of February. I'm afraid that's all we know. That's Bente Norm's hotel. Do you know anything about it? You seem to be ahead of my own intelligence. I appreciate it. We picked up some chatter from the group. They confirmed their plans. And who are they? Some resurgent Free Norway? I believe this goes beyond the resistance. Who? We don't know yet. But please don't cancel your reception officially. It would harm my investigation. Hei, ja, du er Leon. Ja. Velkommen ombord. Takk. Hei, Minna. Skal vi bare gå rett på sak? Jeg har lagret alle de viktigste mailene til Anita i en egen mappe. Ja, fantastisk. Dette er viktig, egentlig. Mudrust. Nå sier ikke jeg at det er deg, men han klarte tydeligvis å legge en digitale spor fra den russiske sikkerhetstjenesten i dette datainnbruddet. Jeg skjønner ikke hvordan det går an, jeg. Hvis russerne har lastet ned Fear Soldiers-appen, og Mudrust har lagt inn en malware i det programmet, så kan det gå. Det er jo genialt. Hva da? Ja, det vil si at han har tilgang til all informasjon i alle de maskinene som har lastet ned den appen. Jeg har jo lastet ned den appen. Du, Leon, vi har et annet behov. Vi må prøve å finne ut hva de snakker om på disse russiske krigsskipene rundt oss. Men for å komme inn i de militære systemene så må vi tydeligvis ha en eller annen kodebrikke. Er det noe du kan hjelpe oss med? Ja. Ja.
Nå har jeg softwaren her som russerne bruker i sikkerhetskodene sine. Så nå kan vi komme oss inn i russiske militære systemer? Vet du hva, Leon? Nå har du hjulpet landet ditt mer enn du aner. Takk. Could we escort this young man safely on shore? Yes, sir. All on me. Se her. Er dette vi trenger? Jeg er inne. Inne. Så nå kan vi... Vi kan gjøre alt. Hva vil du gjøre? Nei, nå skal vi bare vente, da. Kan vi få oversikt over finsk luftrom? Ja. Hallo? Hilde? Hei, Hans Martin. Hei. Hva skjer? Hvor er dere igjen? Med oss mamma. Dere kan ikke være der, for jeg har ingen sikkerhetsvakter på dere. Dere må komme hjem. Men jeg klarer ikke å være hjemme mer. Hva mener du? Jeg orker ikke mer. Ut av finsk luftrom. Det må skje raskt. Nå, klar og slå. Ser du det? Ok. Jeg har den. Skal jeg trykke? Ja.